hva kaller vi den dagen? Den kaller vi for vårjevn. Det betyr at i dag er... dag og natt like lange. Det vil si at vi nå i dag gått mot... sommer! Ja, og vi er... vi er på vei inn i sommeren. Og vi er på... på ski. Selvfølgelig. På vei inn.